Hugo, min vokal, far bak opp på monitor. Hos meg er David du må snakke med. Han er der borte. Hei, hei! Helvete, jeg har aldri hørt Bjørn Gates så stille før. Fremdeler, for faen! Det er lov å skrike selv om det er covid, sånn. Forbannet fett å stå på verktøy igjen, endelig, etter så lang tid. Fantastisk. Takk til Bjørn Gates for at vi gjennomførte dette her. Vi slapp en ny single i forgårs. Og vi tenkte vi skulle spille den for dere. Er det greit, Adam? Ok. Den heter...
Fasse mal!